Jeg kan et halvt år gå på langrenn i januar. Slutten av januar. Nå er jeg sånn i ca. 970 meters høyde. Nå har jeg begynt å gå ut i sporet der, så var det minus 17. Takket være strålende solvær. Så er det nå ca. 12-13 minusgrader. Med andre ord, veldig gode forhold for en langrennstur. Fortsetter dette, så blir det jo snart like varmt som en sommerdag på Sørlandet.